God morgen, Samuel. Det er deilig å være etter i Ebenezer, nå er ikke så lenge siden så i nest. Og Herren har lagt meg av hjertet etter et år på Fjøre Mosebok. Anker for å undres da, det er for å lese sånn vers og en morgenmøte, eller en møte. Men det er tog, det har jo en sterske samfunn om at, som vi dødler av, at ødelskrift er nyttelig til lærte om øysen og møte. Og så har vi sønnes og døgnet, nok lunch, og sitter og lyser i Fjøre Mosebok, og det tog samfunn at Herren får sikne med, og at han får gjøre med nekka at låta vi ånder. Og det var et selv, jeg sitter lunch. Og til i morgen så taler jeg til meg på styrer noen versen her i Fjøre Mosebok, kapittel 8, fra vers 8-4, noe vers. Og i de versene kan man sette at i ivskriftene at de savner oss om Herren. De savner oss om Herren. Fjøre Mosebok, kapittel 8, det er så jo 145, jeg ser bøtene. Til Herren taler vi Moses og sier, «Best at levi skal du ikke telja, at tøymon skal du ikke stekka manntale sammen med Israelsmånen. Du skal sette levittene til å standa for vittnesbordet tabernaklen og ødlån ambånen og tøy, og ødlån og til te høyrer. Tar skulle bæra tabernaklet og ødlån ambånen og tøy, tar skulle tjena vid tabernaklet. Og rundan om te skal tilhalt tåra vera. Ta i tabernaklet skal flytast, skulle levittene teka det nyer. Og ta i det skal røysast, skulle levittene sette det opp. Kjemmer nekker fremmandor til nær, skal han lette lov. Israelsmenn skulle røysa kjøltene hver tilhalte søgnen under hermerste søgnen, her etter her. Men levittene skulle røysa kjøltene rundan om vittnesbordet tabernaklet, så ikke vrøye skal komme i sank om Israelsmannen. Tog teir levittene skulle varva ut av vittnesbordet tabernaklet. Israelsmenn så gjør det, tar gjør det og i øynene og ødlån som Herren har avlagt Moses. Herren taler ved Moses og Aaron og sier, Israels menn skulle røysa kjøltene hver under hermersesøgnen under eikjenne fedrehussyns og i ring rundan om sankum og kjalte skulle ta røysa kjøltene. Dette året, det begynner vi sånn her måttmikle årene. Herren taler ved Moses. Herren taler ved Moses, og så enda da, eller det börjar av noen bråte, Herren taler ved Moses og Aaron. Og det er ikke noe selvfølelse. Det er jo mange det som ikke trykker at en gang er en god å tale. Og oppa til fløyr, som halte om det så altså en godskraft at han for alt det her, så blander han seg ikke i akkurat daglig og så skapar versk, og han taler ikke. Det kallas deisma. Men kristen trygg, akkurat trygg, han sier vid skriftene at god og at han hever ikke lett seg selv utan vittnesbord. Han sier at drivner av høyla i andan og tala av høyla i menn gods. Kategorisk skriver skriften her, Herren talar vid Moses. Herren talar vid fedrarna, vid profeterna, og han har talat til okkara vid synesun i Jesus Kristus. Og da Herren talar, da han talar av fyrstum, så talar han høymen inn i eksistens. Han sier vi ljøs og ljøs vær. Og da han talar inn i okkara ljøs og i okkara gjørst, og så skapas det sånn her nækka. Korinthbrevet sier at det at da vi skapas ljøs og myskron, for at kunnskapen om dårdgods i Asien Jesus Kristus skal lysa fram. Og her point, så talar han talar verlegane skapande i år, og her point blir det folk til. En tilgang til Israels folk blir til. Atter og atter så leser vi til Mosebøkene at Herren talar i Moses, og her er det om tabernaklet, om folkgods, om levittene. Det som skriva, altså på en åren vi kommer til det her, det er om de 18 vi har talt der, om hvordan de organiserer seg, og de telja, hvordan det er en her til å stille vi, det er noen går ut på at de telja våpna for menn.
bokløsens som man leser om ofte i Bibelen. Jeg har alltid det kommer herfra. Fra jeg nere vil jeg skrive opp vi falt ikke gods. Det er godt ting. Vil jeg skrive opp vi falt ikke gods. Men så leser vi at Herren sier at du skal ikke telja levittene sammen med hinnom. Du skal ikke telja levittene sammen med hinnom. Det er mest ikke at du ikke skulle teljas, du er først bare i neste åpne, så telja du levittene. Det er ikke det meste. Det meste er at du skulle ikke teljas sammen med hinnom. Det var at Herren atleide om en særlig en løyklod. Han atleide noe annet ved tøymon. God kattleie at levittene, bortrur falskgods, til å komme seg selv nær ved tabernaklen og tjene her som tjenestemenn og prester. Og i denne tabernaklen som var det her kjaldhuset som god til givet om på om at røysa som bostad som han skulle bygge for i middelteg. Og at han har tog i hendelsene ved godkolvene som du minnast, så sier God, vet jeg, jeg kan ikke bygge for middelteg hvis jeg skulle bedre det, så jeg sier at. Og da minnes jeg da Moses ber, Herre, han sendte jo en som helst sted. Herre, kommer du ikke vi jakken, så færer vi det ikke. Og god til miskunn sammen, jeg vet ikke, det stender jeg hver så jeg vil kan ikke enkre, han enkrer. Han sier, jeg skal komme. Men så må du bygge etter kjalte. Og det finner jeg noe som på om at røysen den er kjaltbygningen til å gode bygge for midt i euranske torra, så det stender. Og i sånn her tabernaklen. Det her tabernaklet, det går rundt flere navn under skriftene og i Mosebøken. Det er sånn kallet Hebønt, vittnesbord tabernaklet og vittnesbord kjalte. Og en vittnesbord, hva er det til? Det er en endertøkke. Det er til å si han å sove om at det som er hendt. Det er en vittnesbord. Og tabernaklet, vittnesbord kjalte, det er endertøk vittnesbord herrens. Vittnesborden om en høylig en god, vittnesborden om hans nøye som var kommet ned til deg, bygg for middelen deg. Det er vittnesbord tabernaklet. Om han som er valgt av byggva til tøymon. Og det er en veldig stor nøye i sånn her at han bor midt i tilhalden, midt i middelen deg. At han, som det stender om gamle utlenske omsetningen, tabernakla i middelen deg. Det bruker det utlenske året. Det er mest han kjalda i middelen deg. Han bor i kjaldon i middelen deg. Han tar bostad i middelen deg. Det minnes etter akkurat som år som vi har brukt. Da i Nya testamentet forteller dere om Herren Jesus som gjør det holdt og tok bostad i middelen dere. At han har hendelsene ved godkallene som sier til Janne og ta utne som levittene tar vuste for Herren og tar som rådde opp i tog. Så fikk tar til oppgave at de skulle røke et her tabernakle og liksom være her og så komme Herren og nær. Hva taler det om? Altså, det taler så eller så om det at tar blod tikkner på seg fra, ikke taler sammen ved hinnom, det taler om at nøkker være kattlet til å gjenge undan. Det er det taler om. Og jeg sier årene, det er mest av det, at nøkker er kattlet til å gjenge undan i falskgods. Og Matthew Henry, gammel bibelmersing, han sier om at det her, han sier at det sier, sånn er vi mersing til denne teksten, han sier at heste år, det er jo en edjan til de som genga 8, og man genga 8 og i 4 myndarlige løyve. Ikke for å være større, men av sånn bedre, veldig bedre. På samme måte som Petrus brev sier, heller ikke for å vilja være herrer i samkommende, men som 4 mindre fylkesens. Det genga 8, og det er en øyelig avbyrd ut hui av å kattla ut til genga 8. Så man tekast i fotlast alvara, og 8 nekra som er stoltløyga. Det her at komme herran og nær, det er en større forrat. Og levittaner, da ble kattla til dette her. Og ta i så 18 finko hver sin landslåt, så minnes det tar finko ångan. Da Herren sier, jeg er låter tarra.
Og det en fantastisk loter å få Herren lot. Det nok det som i Salmen 16 vi ristom, her som han sier, mer loda is lufs alle loter. Hine fink og landsloter, jeg fikk Herren. Men det her, det en forratter av blå sett i fremstålet som tar blivet, og kattler holdt der inn. Men da vi nå leser til nærre, så sutja vi at det som tar først var kattler til, det var at standa fire, eller en annan forstand å organisere. Jeg bera, det er ikke et sagt noe, jeg bera å flyta at jeg kan nyer og røse opp. Stort sagt har vi kattler til å tjene vi handler en arbeid. Det var ikke også også en hendene jeg bruker, det er ikke, men det som dette vi har lagt råd, det er handler et arbeid. Arbeid. Tjenest. Det snur seg om en avhemjo av knøyvån og spekon og gafflån og uiløtån og grytån og kjaldutje og tovån. Dette skulle alt haldes på lykke. Det var tørre skilta. Og her så vi en meginregler i skriftene. At de som Herren kallar er genga undan, på en eller annen måte, de vil kalla til at tjena, til at bæra, det at de bare har hatt av i åken høy, til at bæra. Moses tåser ofte om byrene som han bæra samkomne av Israels folk. De skulle bæra dette huset, dette tabernaklet, fra sted til sted. Nu er det for spart for Ebenezer at halda til i en kjalte, og det er ikke så ofte at Ebenezer skal flytast, men akkurat Ebenezer blevet flott av en affær, derfor til Ronavegar. Så vi har ikke til arbeid. Men det allukka store tørver til bei 8 og anna vi tjenesten i Ebenezer. Til å bæra. Og så det bæra stålar opp i løvden, hos øynaste vikskiftet, til å bæra. Herren kallar oss til tjenest. Til å bæra stålar, til å bæka, til å spela tånløyk, til å være om de unge, til å være om bøttene, til å være om de gamle, til å være om de sjuke, til å ferde sjukhuset, til å hjelpe til vi gjerrerfyren, til å hjelpe til Sereptes. Altså, listen er lenger tjokkene. Det er en stor forratter å være vi i versen. Det er en glede, og det er en stor skikning, og Herren han kallar oss til å være vi. Kom vi, hokse om til morgen, hver jeg, hver det hjørne som jeg litt i. Kom vi, hver min tjenest i samkommende. Vi leser at levittene har hatt tværskilter. Den fyrre var det her ved at tjene, at bære, at røtja og vittnesbord av tabernaklet. Hinn ånder var at verja. Tar var nemlig kallar til å verja hos Guds. Kom nekker fremmantor til å si å autorisere over inn til tabernaklet, nær, som det stender, så skulle han leta lov. Da skulle levittene skyrka fyr. Og det her var sjølvand ikke for å verja Herren. Han er ikke bruk for akkurat hjelp som måte. Det var for å verja folk. I møte tog støv at tabernaklet ble dolk og Guds vrøye kom ut av ødel. Lukka som vi leser om i søvn om Siner og Aron og Siner Kåra. Det her at levittene finner seg avbyrdene at verja tabernaklet. Det knyter seg til kattelen som det finner atter på et at nasa støvn av guldkolvene. Som jeg sier på til flere, for jeg burde kanskje fortalt henne, men jeg har stått til det. Ta trakk av tar til av eknon virkesførsene, og tar stekk av de opprørelsene som var i gang. Det gjør det der vi svør, det døg neggfolk den dag. Det var først og fremst av militære innsatser, så levittene om den dagen. Og om du nærleser søvn om levittene og Levi, jeg har ikke vært ferdig med det før, men så er noe militærst i vedtømmen. Er noe herligt i vedtømmen. Tar vært og tabernaklet er utdømmen. Tar vært og tabernaklet vi svører. Tar finner båsøyne, du finner på om at røysa sine kjøld rundt om tabernaklet.
Moses og Aaron, prestene, estanfyr. Hva tittene sånnanfyr, kanskje nittene, og mye nittene norranfyr. Det er fedrehusene i kjallet. Det er form av en jatnring rundt om. Så les vi i samkom herrens i øyemersene. Men i samkom herrens i det er det annerledes. Du vet det lærersvenner herrens Jesus er. Og vi har hans egna årfyre at vi skulle lette ødel svør og ødel våpen fra oss. Og så som Paulus sier, han kallar oss krossvei i stedet for. Lette det fra oss, fyllt honom krossvei. Og så som Paulus sier vi årene om at bardei okkar, han ikke vi holdt og blå. Han andalig. Og ta øynast av svør som skal okken i hente til andalig. Til svør andans. Og bardei av horen som evangelium friarens djevor. Men Herren, han kallar okken framvis til samma utne som levittaner hadde til å verja til for høylaløyga hansara, for å verja til som høylagt i liv i okkara, og gjøre motstå til det søgnaste med det tøy eller tøymon som vil trønges inn at dolka til eller øya til. Men ta motståen, hon ikke svør. Hon ved bøn, hon ved kærløyga, hon ved trygg, hon ved høyla om livet, og vi spakfører at det er tøymon som setter seg imot oss, som skriften sier. Årgods og høylagt liv, det er i det under avlopp. Og i Vestrømnen, og i Førjøen, det er under avloppet. Og det skulle vi ikke undrast å ha som om at det er noe nytt og noe skjoldsamt. Det er bare det i steg og Asia og Moses er det her, som skriften som sier, her er nå bare det vi Amalek, mann etter mann. Det strøyes den drar alltid, og vi er kattlet inn i det. Det er verja om det som er høylagt i liv i okkara. Det som er høylagt av årgods, virene, det som er rett. Årsøkjen til alle vittane finner til arbeid at tekka tabernaklen i jord, og røysa det oppatter til at det samkom herrens vær av fer i øyemørsen fra Egyptalandet til Kanansland. Og det var støvet av fer. Jeg taler med det sånn, skuistøtten tjekk undan, da skuistøtten latte, så fører det til gong. Da skuistøtten stekka i, så stekka det i kjaldavatter. Inntil skuistøtten latte i altor, så fører det til gong. Og hver fer skulle det her vittnesbordet kjaldet dekast nyer, og berast og røysast oppatter. Og liv tar det å være en fer, og liv okkara er øysnig en fer. En lysfer. Den kjendaste kristna bøtjen iver høver at han har biblene. Nå er det Pilagrunnsferien, hun er i førskånd. Hun forteller søvnene om en kristna som feras fra ondskringsganen til himmelsdeg. Og så er det samkommet og Israelsmannen ferast fra Trælhusen i Egyptalandet og inn til Kanans land, Lyftesland. Les han hvis du ikke liker han. Det er lurt etter henne. Jeg tykker man færer han er i app hvis man vil. Vi synes oss nere hjemme sånne sanger som jeg sikler fram i Ulyssens hav. Det er samme søv om å være fer. Og en håper av en sangen er om det at vi er fer. Du kan lese til mest sier at levittene hadde til arbeids at teka kjalden nyer ta ui det skulle flytast. Ikke om det skulle flytast. Det skulle flytast. Ta ui det skulle flytast. Så skulle du teka det nyer og bera det og sette det opp og rett han hatt. Og så er det øysen jokken. Vi er fer, og så teg på hver måte, ja, altså samfunnet i det i 2020. Det er øyelig avlukt, for eksempel samfunnet som vi er da i Abbemoen, vi er like gammel som vi er, i 1904. For det er øyelig nekv brøtter, sier han ta. Og da, i 1904, da, cirka da, sin drøren, da røste han og de som bor i Lorvik, og vittnesbord er kjalt i Lorvik, kan man si, Hebron. Og det er øyelig nekv brøtt, sier han ta. Det er ferdig vi er i affæren. Og da er man som tid her i Ebenezer, ja, var så veldig fantastiskt hus, som er
rätta mig för ska över sig att köra gammal alltid. Och man gånger till möter vecka efter vecka, år efter år, och i trofäste, och i åra tutcher, så kan man vittlöjas till också att godstyrskanen ett eller annat stövot och ett eller annat status som inte flyter sig. Det är inte rätt. Det är ju affär. Vi kommer ut i nødgjør omstøver, her som kjalt herrens, vittnesbord kjalte, man røysast av nødgjøn, av okkom. Tog jeg stekka her, og ikke vil jeg engang langer her som onker hotvirrer bibellærere, eller elskar bibellærere fra færden døven, har lagt okkom til, og så ikke vil jeg fære langer. Vekk noen miskilt an lojalitet med honom. Det er en frosting som vi må stande med. Etla for eksempel at vi halta om et eller annet gammalt minster vid aktiviteten, bare at det var noe godt for dere fedrer. Det er en frosting som vi må stande med, til vi er affær. Da jeg skudde latter, så må vi fære at nå til gongo, og røyse ikke halvt i atter. Her skudde stekker. Vi må genge i føddagsbåren Kristus her som han får undan, her som han løyer okkon, her som anden løyer okkon. Han er den øynaste som kan løye okkon fram av ferien. Her hjelper han ikke hva onker har sagt før. Onker legger ganske til mestjes av de her siterer bursur, de framårskerande vimerskene av F.F. Brussala i Hebreerbrev. Så jeg leser det her om at de finner hvordan de finner bo om å skipa etter tilhaldet. Nå er vi inne i at det er sentrale og i sånn teksten. Hvordan de finner bo om å skipa tilhaldet, det er ikke kjaltlevner, og at jeg kører på skjermen, men jeg vet ikke om jeg har kjørt det, så det er større skjermen flottan, men jeg har ikke mynt vi. Hvis det ble opp i en gamla badnabiblia, så synes jeg det mynter av tilhaldet noen i øyemersene, eller hvis du googler det. Det var flotta mynter. Det stendte så sånn her fra vers 2, Israels menn skulle røyse kjaltene, hver i tilhalte søgnen og under hermerste søgnen, herer etter her. Men levittene skulle røyse kjaltene rundt om vittnesbord tabernaklet, så ikke vrøye skal komme over samkom Israels manna. Tog er levittene og skulle varvøyde vittnesbord tabernaklet. Israels menn skulle røyse kjaltene, hver under hermerste søgnen, under eikjenne fedrehus søgns, og i ring rundt om samkom og kjalte skulle røyse kjaltene. Da i Israels menn, Israels folk, for ut av trælhusen, så var det ikke en samangreg ved en tjau, det er det ikke man kan sige. Det var en samling av leis om fedrehusen og atterbølken, leslige knutt sammen i 12 atter. Ja, man kan faktisk si at 12 pluss øyne, at det lever ble ikke bursjur, Manasse en bursjur, Josefa. Men altså, de fører oss det i sin høyperen her, og i øyemørkene, vi herrene, særlig vi Sinai, her finner det nødja lauer, det finner en samlag at det blir til et folk her, folk herrens. Her det sauna oss om vittnesbord tabernaklet, her det sauna oss det sentrale av det her, herren, det var imisk, legg til mestjes det her, disse mestjene som det var snakk om her, de sauna oss under som mestjen og eikjennom, sambarsen tilknyttet til små atterbølkar og fedrehus og så store attenar, og ikke nekker å flagga vi vekkere. Altså, det er høtt og imisk eikjenner og i små bølkon. Og legg til mestjes, de finner ikke bo om å slippe ødelnes nær, og nå er det at folk gjør så vel, nå er det folk godt glemmer alt hit. Nei, så imisk som de var, under som imisk og mestjene, så finner de bo om at saunast om Herren, om vittnesbord Herrens, om vittnesbord tabernaklet. Og det ble grafisk avmynta i hvordan den kjaltlevan var skipa. Det er best sast hvis jeg har hatt denne mynta skjermen, men nå må du bare uimynda det kunne stå fyr. Innast var som tempelbyggningen, kjalte. Og så rundt om tar Estanfyra, Moses og Aaron og prestene, og det er altså littene rundt om Tittane Sjonnanfyr, kanskje 19 Estanfyr, og mye Tittane Norranfyr. Det var den innarringren. Så kom den ytterringren av 18. Juda, Isakar og Sebulon Estanfyr, den største 18 Juda.
og sånn for Ruben, Simeon og Gad, og sånn for Benjamin, Manasse og Efraim, og når han for Dan, Aser og Naftali, og en rinker. Det var verkost organiseret. Det er så pent det tiltale en verskfrøying, jeg sier det. Og så la oss sauna oss, det sier spjatt og flokkene, rundan vittnesbordet, tabernaklet, vittnesbordet herrens, herran. Og det var en vøkersjøvn, så det var det som Biliam sa av fjallene, da det var vid Marskanans lands. Han sa når i deg, og da ikke profeterer han så løs, tog jeg av fjallstilten noen suttje i han, av hatten noen skoj i han, til at folk bor for seg selv, mittelen høttninger følelsene råkner til seg ikke. Som kjøltøyner og føver Jakob, som bosteier vekrer. Det var det som Biliam sa. Det er nok øysene nyrivende en sjøvn som heter her, at salmerskjeren ikke salme 133, Gås og løfsalt, ikke gås og løfsalt, det ikke her som brøver byggva og ønløyga. Det er her har han sett sikningsna og ønløyga. Og så la jeg sauna i samkomma herrens i øyemørsene, og så la jeg vit øysene som samkomma herrens, at saunast herran. Hevast vi annars saunast i alle mulige øren flokken, ikke nøyd, geografisk og politisk og samkomstøylig og hva kan annet finne på som vi ganger på og pura legitimt identifiserer oss vi, sleivet høy, altså forskjellige flatsjene, men her saunas vi herran. Hine flatsjene standar rundt han om. Det kan være så mengt som skiler, men det her øyna, dette skal sauna oss. Du vil saunast herran og ønskan. Ikke en eller annen samfunnsagenda, ikke en eller annen søvelig opprunna, ikke en eller annen kjølskapelig samløyga, og ikke en eller annen politisk agenda som man atlas i fargen. Vi saunast herran, og det en dyra bære fellesskap. En av de salmonen i sangbørsen som meg aller kærastur, han sier så i det 4. vers. Og skilskaper av folk. Ja, tider min syskjen. Og skilskaper av folk. Og kvætvis og nevner han. Og så binder hjertet at hjertet. Og sinnen i øynene kan. Som hetta. Det øyet til samans. En god og en frelsere. Og i så trygg vil ha båren og øynast nøyene. Det er vi at 18 sauna som tabernakle, det er som Biliam sa, det er jo just det samme som Herren Jesus taler om i Johannes kapitel 16, han tar seg ved lærsvannet, han sier at han bier om at det skulle være 8, skulle være samme. Så vi møter endan her, nå leser vi hvordan det her ble ut til verset. Det stender i vers 4, Ursels menn, så gjør da gjør og i øynene og ødlån som Herren avlagt Moses. Da gjør og i øynene og ødlån som Herren avlagt Moses. Da har vi vært gode lødner. Og måtte Herren så giver vi oss nøye til at hilde oss etter året hans, og i øynene og ødlån. Og en tog som annars vrekar året herrens. Ja, måtte han giva oss nøye til helt jokken etter året hans, og i øynene og ødlån, så er vi saunast herran, heller enn å spjeiast, eller saunast okkur anna. Og en tog, her frøstingen stør til å saunast okkur anna. Hinn okkur anna saunast Måtte han giva oss nøye til, og i øynene og ødlån at helt jokken etter året hans til å verja vittnesbordet hans skriftene, det høylige, det som høylagt og i lov i okkara. Og ikke bare gjøre det opp for skotel til alle øyker. Rundan om okken til samfunnet og vi hus. Det stender avgårst. Han kallar okken til å verja det som høylagt. Ikke vi herskapet. Vi bøn og kærløka. Trygg og spakfull.
måtte han give oss nøye til, sier det atter og atter, ja? Helt oss etter året hans her, og i øynene og ødlån, så vi for at tjene hånden i samkommet, så vi for at bære sammen. Herren taler vi Moses, og Herren taler enn i det. Han taler enn i det. Måtte han give oss nøye til å hørst, og han skal ha sagt som Samuel, tala Herren, tala den høyre. Amen. Du vet enda av bøen. Gå frelsere. Takk for sitt høyde i år. Takk for skriftene som du giver oss, Herre. Hjelp du oss, giv oss nøye til å gjøre det som jeg har sagt. Halt oss etter året til Herre. Du kallar oss til tjeneste, du kallar oss til å tjene hver nøren. Du kallar oss til å savne oss om te. Du kallar oss til å øye te. Du kallar oss til at verja det som er høylagt. Gå i Herre, gjør oss styrke og skynsemme og ødne til å genga til løyer og åpne øyre til å høre til. I Jesu navn, amen.